President, takk for en god debatt, og takk til interpellanten for å reise disse viktige spørsmålene. Og jeg er veldig enig i den beskrivelsen som gis om den, hvor vanskelig det er at vi ikke kan gi disse pasientene en bedre medisinsk behandling enn det som er mulig i dag. Og det er jo sånn at det er jo egentlig bare en måte dette kan bli bedre på, og det er nettopp gjennom forskning, gjennom det å ha flere studier, gjennom det å både utvikle nye legemidler, men også å prøve ut effekten på eksisterende legemidler på ALS. Og derfor så mener jeg at det som Norge gjør, som vårt bidrag her, blant annet gjennom NO-ALS-studien, er viktig. For heldigvis er det sånn at når det gjelder medisinsk kunnskap, så det er i veldig stor grad et internasjonalt fellesgode der hvert enkelt land gjennom våre studier, vår innsats kan bidra til å bygge en helhet som kommer alle, eller veldig mange pasienter til gode. Så vil jeg starte arbeidet med å se på mandatet ganske umiddelbart og se på hvilke muligheter som ligger der. Så vil jeg avslutte med å si at jeg også forstår fortvilelsen for mange kreftpasienter som ønsker å prøve andre behandlingsmetoder, men jeg vil allikevel understreke at hovedbildet av den norske kreftbehandlingen er at vi tilbyr en kreftbehandling som er i den aller ypperste klassen internasjonalt, at Norge er et land som raskt tar i bruk nye behandlingsmetoder, og ikke minst så er vi et land som når vi tar i bruk nye behandlingsmetoder, i motsetning til veldig mange andre land, tilbyr det til alle kreftpasienter som har den samme diagnosen. For veldig ofte blir vi sammenlignet med andre land, der det ikke er sånn at fordi en spesiell kreftbehandling er tilgjengelig, så er den faktisk tilgjengelig for alle kreftpasienter, president, men kanskje bare noen få. Og det er også en stor verdi i det vi har med den måten som vi jobber i Norge, nemlig at når vi bestemmer at en kreftbehandling skal være tilgjengelig, offentlig finansiert, så er den tilgjengelig offentlig finansiert for alle med samme diagnose, president.